Og vinneren er... Jon Olav Nilsen og gjengen! Jon Olav Nilsen og gjengen får prisen for albumet For sant til å være godt, som har fått strålende kritikker i media og oppnått høye listeplasseringer. Vi har bare oss selv å takke. Men sånn utenom det så vil jeg takke alle som har hjulpet oss å komme her vi har kommet. Det er jævlig mange navn, men jeg skal se om jeg husker noen. Yngve som sitter der, takk for mye. Mikael, Fredrik, Bøleren, NMGG-huset. 5071, alle i Loddefjord, alle på Victoria. Vi kommer innom i morgen, så... utenom det så vil jeg takke alle dere. Nei, ikke dere her, men dere der ute. Tusen takk for oss.